Henrik på 16 år er avhengig av Pepsi Max. Vi har sendt ut Didrik Hansen for å finne en løsning på problemet. Ja, så Henrik, fortell oss om ditt forhold til Pepsi. Jeg og Pepsi har alltid vært veldig gode venner. Jeg føler at jeg kan relatere til Pepsi, og Pepsi kan relatere til meg. Pepsi er hva som får meg til å føle meg trygg. Og det er en veldig viktig del av livet mitt. Ok, så Henrik, når er det du drikker Pepsi, og hvor mye Pepsi drikker du i uka? Vel, jeg pleier ikke å drikke så mye Pepsi, jeg bare liker å drikke noen ganger, fordi det er jo godt da, folk sier jeg drikker, Henrik, vi drikker for mye Pepsi, men liksom, det er jo bare godt, så hvorfor skal jeg ikke drikke det, liksom? Det er jo... livet er bedre med Pepsi. Liksom, jeg er jo ikke avhengig, jeg kan jo bare stoppe når jeg vil. Jeg blir jo kjempeirritert hvis jeg ikke har Pepsi, liksom, hvert 10. minutt kanskje, men det er bare fordi Pepsi og jeg er liksom, vi fullfører hverandre. Livet uten Pepsi er liksom, er ikke liv. Ja, Henrik, du må se på dette her. Ja, det var bra. Kan du gi meg pausen, eller? Ok, folkens. Det er som cirka 5 timer siden vi filmet det siste klippet nå. Og Henrik har enda ikke kommet ut fra badet. Han har vært på badet helt siden vi filmet det siste klippet. Hvor han rager på meg. Så jeg tenker at vi går og sjekker hva som har skjedd. Skal vi se. Henrik? Han har blitt monster! Dick? Pepsi! Henrik, ro deg helt ned. Ro deg helt ned. Monster, han er vekk! Henrik, kom deg bort fra Pepsi. Gå bort fra Pepsi. Henrik. Henrik, alt handler ikke om Pepsi. Det er greit at andre drikker Pepsi, ok? Du tok Pepsi fra meg. Henrik. Henrik. Skal jeg ta livet fra deg?